pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. I dag det jeg, Magnus Nord, som her, og jeg har med meg... Odin Øssel. Hei. Og denne episoden skal vi snakke om språkmodeller og nye språkmodeller som har kommet til i det siste. Det jo et demokratisk problem at vi ikke vet hvordan disse språkmodellene som vi stadig nå begynner å bli avhengig av, at vi vet hvordan de trenet opp. Og vi vet ikke om norsk kulturarv med i treningsdataene, som igjen da utgangspunkt for de svarene man får tilbake fra disse modellene. Derfor så mener vi at det viktig at vi også skal kunne lage våre egne, så vi sikker på at norsk kulturarv ivaretatt i en språkmodell. Men jeg mener jeg har hørt Morten Gudvin si tidligere, det flere ting som gjør at dette vanskelig eller umulig. Det altså nummer en, vi mangler norsk treningsdata, store mengder norsk treningsdata eller nordiske treningsdata som kan tygges gjennom av modellen for at den skal bli smartere. Så mangler vi tid til å utvikle dette her, så mangler vi supercomputere med masse grafikkort som kan tygge gjennom, tenke og lage disse modellene, og så mangler vi tid. Og dette har jo vært en utfordring frem til nå, men Odin, for et par uker siden så ringte vi med hverandre, for da oppdaget vi at forskere fra Universitetet i Oslo, de introduserte en språkmodell som heter Nora. Og de hadde faktisk bare brukt 6 dager. De hadde fått tilgang til sånn superdatamaskin borte i Finland, og trent opp en stor mengde data fra Nasjonalbiblioteket, som har vært veldig framoverlent og hjulpet til med å gi ut treningsdata som bygd på norske verdier. Kan ikke du fortelle oss litt om Nora? Nei, du har for så vidt sagt noe veldig viktig nå, så det har jo vært et behov for at vi har, språkmodeller som kan norsk språk og norsk kultur bedre enn nødvendigvis de språkmodellene som vi ellers har tilgjengelig fra de store firmaene. Og det vel 2 prosjekter i gang, det Nora, og så det Nord LLM, og det vel nå Nora som på en måte først ute og har sluppe et produkt som er offentlig tilgjengelig, sånn at de som ønsker det selv kan ta denne språkmodellen i bruk. Det sagt, de kom ikke så plutselig, de har holdt på en liten stund, og de har lagt ut litt sånn underveisarbeid i forhold til modellene sine, men når de nå hadde pressekonferansen, så var det også det at de slapp det som de kalte en instrukt-trent modell. Altså en som også en modell som også trent på å kunne svare deg fornuftig når du ber noen ting. For det en egen type trening som disse språkmodellene må ha. I stedet for at de bare reagerer på tekst, så må de være trent på at de forstår spørsmål du stiller. At de skal gi deg et ordentligt svar. Og de første tingene de la ut var ikke sånn, som var mer egentlig litt for spesielt interesserte. Mens den som kom nå var noe som var på en måte første steget i å kunne bli en norsk språkmodell. Så det var et veldig, veldig spennende prosjekt, og det de la ut. Jeg har testet det, og den må stille seg inn litt fint, for hvis ikke så den veldig språkglad. Det betyr i praksis at hvis du stiller den et spørsmål, så det ikke sikkert han noen gang stopper å skrive. Nei, for det fortalte du meg, for når vi var på denne pressekonferansen, så fikk jeg utrolig mange meldinger utover kvelden fra deg, Odin, når du satt og hadde installert denne serveren på serverene dine, og så hadde du begynt å svare, og jeg tror jeg fikk en 10-15 sånne der meldinger av deg i løpet av kvelden, at svaret i forhold til hva denne hadde generert, og det var jo sånn at den stoppet ikke å svare, men når du la ut dine betraktninger ut på Facebook-gruppa vår, ChatGPT Norge, så kom noen av de folka som hadde laget
denne modellen og hintet til deg I forhold til noen settings der. Ja. Ja, og da oppfører han seg bedre. Men han fremdeles litt snakkete. Altså at han genererer en del tekst så, som kanskje ikke hadde vært nødvendig. Men her blir det jo litt smak og behag, og kanskje det går an å stille en enda finstillende litt mer. Så som et sånn første forsøk, så det veldig mye bra. Og med tanke på at det en relativt liten modell, altså det jo med utgangspunkt I det vi kaller en 7B-modell, at han har 7 milliarder parametre, og det regnes som en liten språkmodell. Kan du fortelle oss, hva betyr dette 7 millioner parametre? Ja, altså, når en språkmodell skal bli trent, så det jo det at han trener I utgangspunktet på stavelser. Du hiver inn når han trener, så får han en stavelse. Og så har han da x antall parametre som man på en måte ser denne stavelsen opp imot I forhold til at han skal gjette hva som man tror neste stavelse når han trener. Og så får han neste stavelse, og det da enten riktig eller galt. Og da må han på en måte trene, da man stiller om disse parametrene, da man jo leser gjennom de, skriver om på noen av de, og størrelsen på denne parameterbasen det som avgjør om du blir en liten språkmodell eller en stor språkmodell. For den første chat-GPT, den var vel på 175 milliarder parametre, og det var den største språkmodellen som noensinne var sluppet. Den forrige, som også var OpenAI, den var på 1,2 milliarder, så plutselig hev de ut en som var på 100 ganger større. Og de vil jo se om det skjedde noe med kvaliteten bare fordi han ble stor. Og det gjorde det. Altså GPT-3, som var vel den første Da Vinci, den lærte ting, sammenhenger mellom ting han var trent på, uten at han direkte var trent på det. Så han ble veldig god til det som kalles zero shot, som betyr at han trenger ikke få eksempler for å gjøre en god jobb. Han forstår på en måte første spørsmål. Du trenger ikke vise han et eksempel før han skal gjøre de neste gode. Det noe som heter at du kan trene opp til 3-shot, 5-shot, at du gir han eksempler og ser hvor god han blir etterpå. Men når han ble stor, så ble han god til 0-shot. Altså han ble god til å forstå første gang du stiller spørsmål. Men da var det oppe I 175 milliarder parametre, og det jo det som utfordringen. Hver gang det kom en stavelse som man ser gjennom disse, og som man regner om på det som der, og dette jo det som tar datakraft. Så etter hvert som på en måte de prøvde å lage større og større og større, vi vet ikke hvor stor ChatGPT-4 vi har en idé om at det kanskje over en billion parametre, men vi vet ikke. Men så skjønte de også at det ikke alltid alt løses med å bli større, så de begynte å lage bedre trente små modeller. Og da var det denne 7B-modellen som ikke har 175 milliarder, men han har 7 milliarder parametre. Og det ble en slags liten nedførselstegn standard for hvor store disse små modellene kunne være, og samtidig fungerer rimelig godt. Og det det da Nora har tatt utgangspunkt I, og med en begrunnelse om at det, som du nevnte, det en utfordring med å finne nok treningsmateriell. Og hvis du har begrenset med treningsmateriell, så bør ikke modellen bli for stor heller. For det noe med størrelsen på treningsmateriellet kontra størrelsen på modellen som også må avstemmes litt. For her det jo sånn at I Nora den trent opp på så godt som nesten hele Nasjonalbiblioteket. Nasjonalbiblioteket I Norge unik I verdenssammenheng, fordi for mange år siden så startet de jobben med å digitalisere alt innholdet sitt. Og de har vært velvillige I forhold til forskerne fra universitetet I Oslo her på å gi tilgang til dette her, og de alle andre som vil trene opp norske språkmodeller vil ha tilgang til dette her. Men dette på en måte litteratur som eldre enn 75 år og så videre, som opphavsretten utdatert. Og her det jo et problem, en utfordring, med at man ikke får lov til å trene den opp på nye treningsdata. Vi tror jo at egentlig OpenAI litt kjeltringer, at de har gått og tatt kommersielle varer og trenet opp sin språkmodell på. En forskningsbasert norsk språkmodell, den kan ikke operere på den måten. Så det jeg fikk vite I dette foredraget vi var på, at de nå I dialog med Schibsted, mediekonsernet,
om å få tilgang til norske aviser fra Schibsted-konsernet for å trene opp dataene. Og da man uenig I foreløpig da, om hvilken kompensasjon som Schibsted skal ha tilbake for å tilgjengeliggjøre disse dataene for trening av norske språkmodeller. For de jo kommersielle. Det vi også må si om Nora, de jo ikke kommersielle, Odin, for de gir jo dette tilbake til de norske borgere, norske bedrifter som kan få bruke dette til nær sagt hva de vil. Ja. Ja, og det jo det som på en måte jeg mener som gammel friprogrammerer type, at et ideal som jeg synes vi skal streve godt etter, med å på en måte tilgjengeliggjøre og alminneliggjøre for så vidt og tilgangen til denne typen teknologi på norsk. Så jeg mener jo også, som vel for så ble diskutert, denne statens rolle, altså hvem finansierer disse prosjektene for å få dette til å bli på en måte representativt, et veldig viktig spørsmål. Og jeg støtter veldig opp om at vi bør lage norske modeller som trent på godt norsk språk og norsk kultur, for å på en måte ha noen som kan svare rivelig godt. En ting språklig, men også at de litt sånn faktabasert svarer ikke så veldig, veldig, veldig feil, I det minste på norske ting. Men der skal vi si, det en utfordring med 20B. 20B kan være veldig god på dialog, men ikke alltid nødvendigvis på innhold, for modellen blir, altså størrelsen på modellen blir såpass begrenset at det liksom ikke plass til at de har mønstergjenkjenning som også gjør de veldig gode til på en måte å huske fakta på en, eller ha mønster knyttet til fakta på en god måte. I forrige uke så var jeg på en AI Plus-konferanse her I Halden der jeg bor, som var veldig spennende, og der var det representanter fra den svenske Large Language Modelen som heter SVGPT eller noe sånt nå, som holder på å utvikles. Og de sa følgende I sitt foredrag at de hadde da støvsugd hele Sverige etter treningsdata, altså til å putte inn. De hadde lagd en donasjonsordning der man kan donere data til språkmodellen for å trenes opp. Men da sa han foredragsholderen at selv ikke all svensk tekst jo nok til å trene opp dette her, så vi har valgt litt videre. Så vi har valgt å ta for hele Norden, som et ganske likt språktre, da. Så de valgte å ta inn alle nordiske språk inn I treningsdataene, rett og slett for å få nok treningsdata. Ja, så dette vil jo være en utfordring, og vi sa jo også I innledningen at vi skulle snakke om Mistral og Lama, fordi det forbindelseslinjer her, som ikke ubetydelige. Altså for Nora jo trent opp på norsk eller nordisk materiale, og de vet også at det ikke nødvendigvis nok til å lage en interessant praterobot. Så det som de gjorde når de nå publiserte den, det at de har, og nå kommer det kanskje litt tekniske ting, men dere må overleve, kjære lyttere, de integrerte Nora LLM inn I den franske språkmodellen, eller det franske firma som har lagt en språkmodell som heter Mistral. Du må fortelle litt om Mistral, Odin, for at noe av det som jeg har hørt Morten Gudvin si tidligere, at vi mangler nok mennesker og nok kompetanse til å få lagd disse språkmodellene. Ja. Og dette miljøet på Universitetet I Oslo, det var ikke veldig stort, det var en 10-15 mennesker. Ja, og jeg har alltid vært litt undrende til det, fordi at Det franske firmaet Mistral, det en gjeng, det var I hvert fall en gjeng, når de slapp sine første produkt på 16 mann, eller 16 og noen menn og damer, og det de slapp var egentlig veldig spennende. Først så slapp de Mistral 20B, altså en liten språkmodell. Den var ikke særlig god på norsk, eller den ikke god på norsk, men den veldig god på engelsk, fransk, tysk, spansk, italiensk, eller noe sånt. Men det som de gjorde, de slapp den helt gratis, og helt åpent og fritt. Men dette var jo da et lite firma, egentlig på 16 mann, som da fra bånden av lager sin egen språkmodell med sin egen teknologi på dette, og så slipper de det helt fritt. Etter en stund så slapp de noe som heter Mistral 8x20B,
som jo da en egentlig en 8 ganger større modell som var enda bedre, men den slapp de også gratis, og de slapp den sammen som, samtidig som Google Gemini slapp sin 1.0. Og det som var litt flaut for Google, det var jo det at Google sin release gikk jo ikke så veldig godt, mens de, Mistral-gjengen, de bare la ut en lenke til en torrent-fil der folk bare kunne laste ned denne 8B, og så tog internett av seg selv. Som internett kan, eller dette miljøet innenfor, eller den. Men det betyr på en måte at det var et lite firma med kompetanse, vel å merke med treningsdata, ikke på norsk, men på de europeiske språkene, men også med tilgang til datakraft for å kunne trene opp både en 7B-modell og en 8x7B-modell. Og dette er jo ikke noe som de eier. De eier ikke superdatamaskiner. De leier kraft av Amazon, Google, Microsoft, et eller annet av disse store guttene som har dette, og så lager de det selv. Og nå har jo da Mistral lagt sin egen språkmodell som de selger med tilgang til API-er og sånn, som de kaller sånn large, medium og small. Og jeg tror ikke de er så, de ansetter nok flere nå, men det betyr jo at det her har vi et bittelite firma, som på en måte har klart å bli et stor ressurs, og nå blir kjøpt inn som løsning av de store firmaene som de jo kan tilby det via sine parker, dataparker. Så hvis jeg forstår riktig, Odin, så er altså Mistral, den ligger i bånd på Nore, er det sant? Ja, fordi at siden Mistral er en åpen modell, og nå kommer det mange ting som skjer i dekkefølge, så er i dette åpne eller fri programvaremiljøet, så har det blitt utviklet teknikker som gjør at du kan ta en annen åpen språkmodell, og så kan du integrere den i en allerede eksisterende språkmodell, sånn at du får på en måte Mistral i bånd, og så legges Nora som en del av dette, sånn at du utnytter alt det som Mistral er trent på, og så blir han i tillegg trent på det norske materialet. Så du får på en måte en sånn dobbelt gevinst, at hele den jobben Mistral har gjort ligger der, og så får du i tillegg hele den jobben som Nora har gjort, og så slipper de dette som en åpen språkmodell, som de kan gjøre siden Mistral var åpen i utgangspunktet. Og som da plutselig er, kan alt det Mistral kan, men han kan det også på norsk, i forhold til det Nora har trent på. Og det er jo det som på en måte gjør dette veldig spennende, at nå kan jo folk ta Nora og putte Nora inn i ulike sammenhenger, for det finnes mer enn bare Mistral nå på dette frie markedet i forhold til språkmodeller, som er jo da den veldig spennende utviklingen, men som jo da gjør at folk må ta den utfordringen selv. Og på en måte se hva har vi lyst til å bruke dette materialet som vi har tilgjengelig, men vi må gjøre jobben selv med å utvikle dette videre til noe vi vil ha. Nå gjorde Nora jobben for veldig mange med å integrere det i Mistral. Denne heter jo Nord-Mistral, akkurat denne utgaven, for å vise at dette går an. Men det er da jeg skal ta dette enda et steg lenger tilbake i historien, for nå får vi litt sånn språkmodellhistorie. For nå i forrige uke, eller var det litt før, så slapp jo Meta sin tredje utgave av språkmodellen Llama. For ordens skyld, Meta, det er giganten. Det er de som lager og eier Facebook. Ja, og de er store på kunstig intelligens. Og de gjorde et veldig interessant grep relativt kort tid etter at ChatGPT ble lansert. I februar 23 så slapp de delvis offentlig en språkmodell som de kalte Llama 1, og de slapp en 7B-modell, altså en liten, og så slapp de også en 70B-modell, en som var 10 ganger større. Det slapp de ut til forskere sånn i utgangspunktet, som måtte ta kontakt med Meta og spørre om får vi lov til å kikke på den, og så svarte Meta, ja, det skal du få lov til. Stort sett med at du må gjøre sånn og sånn og sånn, ikke bruke den til dette, vi vil ha kontroll. Så gikk det ikke mange ukene før de mistet kontroll. For plutselig dukte jo Llama, altså selve språk, eller selve modellfilen, den dukte opp på torrent, og plutselig ble det sånn fritt vilt, som veldig mange begynte å bare laste den ned. Og det som jo da skjedde, var at noen begynte å kikke dette, hva er det som er det her? Fordi Meta har også sluppet verktøyene som de lager disse språkmodellene, altså PyTorch
tror jeg meter sin sideverktøy. Og da begynte jo disse fri programvarefolkene å se, hva kan vi gjøre her? Og så fant de opp en måte å trene videre på en språkmodell. For frem til da, så var det egentlig sånn at når du hadde trent en språkmodell, så var den ferdig trent, og skulle du trene den opp på nytt, så måtte du trene den opp fra bunnen av igjen, med et nytt treningsmateriell, som koster mye penger og tar mye tid. Og som da OpenAI, da en grunn til at ChatGPT 3.5 er sist oppdatert i september 2021. Fordi at skal de trene den opp på nytt, så må de gjøre det fra bunnen av med nytt treningsmateriell, og det koster mye penger. Men så fant disse frie programvareguttene opp et problem, eller en løsning, der du kunne videre trene en allerede eksisterende åpen modell. Og så noen uker etter da, at Lama 1 var sluppen, så kom Vicuna, eller kom, jeg husker ikke akkurat navnet på dem, som var videre trent og var enda bedre. Og etter nesten en liten måned etterpå, så kom der en modell som var fri og åpen, som var nesten like god som ChatGPT 3.5. Og da ga for så vidt Meta opp, og så sa de, ok, vi gjør Lama 1 helt åpen. Alle som vil kan i praksis få tilgang til den. Vær så god med visse begrensninger om hvordan du kan bruke den. Og da var det løpet i gang. Da var på en måte plutselig å sluppe en åpne språkmodeller som folk kunne begynne å bruke og kikke i og sånn. Og da var det en del som begynte å trene opp ting selv, og lage ting selv. Mange bygde videre på Lama 1, mange begynte å putle selv. Og det der putler selv er jo Mistral et resultat av. Så de har brukt tilgjengelig teknologi som på en måte Meta tilgjengeliggjorde, og så har de lagt ting selv. Og så har Meta da kommet med Lama 2, og nå har de kommet med Lama 3. Og det litte jeg har allerede fått sett på Lama 3 er dypt imponerende. De har nå en Lama liten, den er ikke 7B, den er 8B. Og så har de slått på en på 70B, og så skriver de at de holder på å jobbe med 400B. Og den skal også bli fri. Da får du i praksis en så stor språkmodell som kan med stor sannsynlighet konkurrere mot ChatGPT-4, og han er helt fri. Det betyr, her er det to segmenter, Odin. Det ene, disse 7 du snakker om, som er 7 millioner parametre, de kan du i teorien installere på din kraftige egne PC med et Nvidia-grafikkort. I teorien så kan en student ta med seg den på hjemmeeksamen nå til sommeren med en kraftig grafikkort på den bærbare PC-en, og så kan de kjøre både Nora og Lama 3 da. Ja, det altså det er ingen problemer å hente ned Nord Mistral eller Lama 3, den 8B-modellen, og kjøre den på en måte. Du trenger egentlig ikke skjermkort heller, men det tar bare litt tid om å se på hva han skriver da. Men det er begrenset med hastighet i forhold til skrivingen. Men den 8B-modellen, det som har overrasket meg, det er hvor godt norsk og nynorsk den skriver. Til tross for at det er en liten 8B-modell, så skriver han utrolig bra norsk. Jeg må se mer på det, for å på en måte få enda bedre følelse av det, men til å være en 8B-modell, så slår han faktisk ChatGPT 3.5 og en del ting, og han kan konkurrere mot nesten disse ChatGPT 4-lignende modellene. Nå skal jeg si at de siste ukene med ChatGPT 4 Turbo, den som med versjonen nå i år, den er veldig bra, og det finnes andre modeller som også er veldig gode, men det som da Meta har fått til med hva treningsgrunnlag de har for denne Lama 3-modellen i de ulike størrelsene, er en jobb som er imponerende i forhold til hva de har gjort. Det sies, eller de har vel sagt selv, at treningsgrunnlaget er 15 billioner tokens, altså stavelser. Som er jo en vanvittig mengde tekst, om der mye kommer på internett, men ting er filtrert og satt i system, som gjør at treningen er så god, at resultatet blir deretter veldig mye bedre, til tross for at det er en liten modell. Men igjen, det spennende er, Meta har gjort dette helt åpent. De bare sier, vær så god. Jeg forsyn dere. Du har en liten egen testod din, som du pleier å kjøre på disse språkmodellene, som du tester ut, for å sjekke hvor gode de er i norsk kulturarv. Og du kaller det Lisa gikk til testen. Hvordan klarte disse her på dette da? Nei, Lisa gikk til skolen går dårlig. Men det er ikke nødvendigvis
et sånt problem. Problemet at det så mange andre tekster som handler om Lisa gikk til, altså Lisa pleier å gå til butikken, det der hun pleier å gå, for å kjøpe melk og brød. Men jeg pleier en annen teste det, Ivar Aasen-testen. Altså, hvordan klarer han å skrive noe fornuftigt om Ivar Aasen, og klarer han å skrive det fornuftigt på nynorsk? Og den neste testen som de fleste feiler på, det er norske forfattere. Altså kriminalromanene av André Bjerke. Får de det til, eller får de det ikke til? Så det pleier være for sånn en slags test på hvor norske de er, i den forstand, eller norsk kulturelle de er. Hvordan klarte Nora seg på disse testene? Det fikk jeg ikke testet etter jeg fikk stilt det om, så det må jeg holde på med nå. Altså, men Lisa går så noglunde av og til skolen, men det er så fristende at Lisa går til butikken. Så den gjør det litt i Nora LLM også, med en sånn liten tips om hvor de skal. Men han er bedre på en del sånne norske ting, og vil gjøre ting litt mer korrekt. Men utfordringen som jeg nevnte med 7B-modeller er at de ikke nødvendigvis er så gode til å huske fakta, eller mønster knyttet til fakta. Der må du ryktes da nesten opp i sånn type 70- eller 100B-modeller for at de skal bli stabile nok. Men det kan ikke jeg nok om i forhold til det, men i forhold til å bli gode og ha god språkfølelse, der holder det med en 7B- og 8B-modell, som kan si mye godt om språk. Men igjen, jeg er så imponert over Lama 3. Den må jeg liksom få tygd en del mer på for å se hvor bra det er. Altså hele dette internettkommentariatet for BLLM er litt sånn, wow, hva er det Meta egentlig nå har klart å få til? At de lager små modeller som egentlig utkonkurrerer hva det skal være av nok så store språkmodeller. Har de sluppet denne Meta Lama 3 slik at hvem som helst kan laste den ned også denne gangen? Ja. Ja, og det kan jeg for så vidt også si. Jeg har jo blitt glad etter et det er en slags go-to for alle som har lyst til å jobbe med dette, og det er jo et nettsted som heter Hugging Face, som er et nettsted som er lagt for folk som vil jobbe med unike, frie KI-modeller. Det er ikke nødvendigvis bare språkmodeller. Og der finner du egentlig alt dette tilgjengelig. Nora ligger der, Lama ligger der, og du kan laste ting ned derfra, og du kan også teste det ut. Og det er en masse andre folk som tester det, og som gjør testene sine offentlige. Så det er egentlig bare å gå inn der, og så velge en eller annen av disse folk som tilbyr dette gratis, og så kan du gå inn og teste Lama, og jeg vet ikke om Nora er nødvendigvis det folk kjenner mest til, men det er mulig i hvert fall å laste ned og sette ting opp selv via det nettstedet. Der er det også mulig å leie datakraft til å trene opp dine egne språkmodeller. Så hvis du har stoff, altså hvis du har tekst, så kan du gå inn på Hugging Face, og så kan du leie datakraft der til å bygge dine egne språkmodeller. Så dette er ikke noe du trenger å ha en avtale med store finske, eller norske, eller svenske superdatamaskiner. Du kan gå og gjøre det selv på Hugging Face. Og betaler for det, naturlig nok. Vi skal gå inn for landing i denne episoden, Odin. Skal du prøve deg på en oppsummering av dagens episode? Ja, en oppsummering er jo at endelig så har jo første utgave av en norsk språkmodell kommet, og det er veldig spennende at de har gjort det, og det må vi fortsette med. De har jo da brukt en annen språkmodell lagt av det franske firmaet Mistral og lagt Nora inn i denne. Og grunnen til at vi kan gjøre dette er jo for så vidt noe som Meta startet i begynnelsen av 2023, og som jo sånn sett bare har tatt av, med å tilgjengeliggjøre som åpne modeller disse språkmodellene som de har lagt selv, som på en måte har startet hele et eget lite hva heter det, en økologi egentlig av frie språkmodeller, som jo da Nora er et godt resultat av, og at vi da kan utnytte dette til at det kommer på norsk. Og tar med Meta sine gode intensjoner,
så jo egentlig dette et argument. De sier jo selv, disse folkene I Meta AI, at vi ønsker å gjøre dette fordi det vi trenger en flora av ulike språkmodeller som gjør ulike ting. Det da først vi får egentlig frihet nok til å kunne si at dette noe som vi kan utvikle videre og jobbe med, og at ikke vi blir låst inne I enten OpenAI sin, eller Google sin, eller et eller annet sin modell. Vi må stå fritt til å kunne velge det vi trenger selv. Men til slutt, det jo mest lærere som hører på dette her. Dette ikke egentlig, selv om jeg vet du vil si det, Odin, det ikke for værmannsen å laste ned og installere på en server. Det ikke den jevne norske lærer som gjør dette her. Nei, det ikke det. Og jeg vet selv også at det, med KI Rønnebergskolen, så ikke dette noe som vi der heller bare setter opp lett. Dette jo et vanskelig spørsmål I forhold til ressursbruk også. Altså, ja, jeg kan sette opp Nova, eller Nora Mistral, Nordmistral, jeg kan sette opp Lama 3, men da må jeg gjøre det på egne tjenere, som jeg da må leie, og som dyrt. I forhold, det går billigt, ChatGPT eller GPT-3.5, eller for den saks skyld Claude Haiku, ufattelig mye billigere, og de jo bedre som språkmodeller. Men her det jo da liksom denne, hvor mye ønsker jeg en språkmodell som norsk, kontra at jeg ønsker en språkmodell som dugende til det vi ønsker å gjøre I skolen, og som vi har råd til. Og det blir en sånn her, det blir en anlegning som vi må ta hensyn til. Og så det jo selvfølgelig også, det veldig mye enklere å sette opp en løsning der du benytter deg av OpenAI, eller Google, eller Microsoft, eller Anthropic, sine ferdige språkmodeller. Enn å måtte drive språkmodellen selv, eller, gud bedre, lage språkmodellen selv. Så ja, den episoden vi har hatt nå, det egentlig litt der fremme en eller annen gang. Og det jo et veldig viktig spørsmål om, burde noen drifte disse språkmodellene på norsk skole? For å kunne si, vi ønsker å gjøre dette lett tilgjengelig. Dette en utfordring for sikt? Dette en utfordring for udyr? Som selvfølgelig aldri tar I sånne ting, men det et spørsmål om hvem som skal gjøre det enkelt for oss å få til noe som kanskje viktig I disse. Nå føler jo ikke UDIR at dette deres ansvar, men vi bør ikke gå lenger enn til UDIR sin motsvarighet I Danmark, så har de tilgjengeliggjort en språkmodell for alle danske skoler. Ja. Ja, de har det, så her det litt hvem som har lyst til å ta ballen. For jeg tenker jo også at selvfølgelig du kan si at ja, men da vil jo dukke opp et eller annet kommersielt firma som ser interessen av dette. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke om de klarer å konkurrere mot hvor billigt OpenAI og Anthropic og Google klarer å levere ting til oss. Så her det plutselig et spørsmål om hva det vi ønsker kontra hva det koster. Så hvis jeg skal oppsummere helt til slutt da, så blir det sånn at det positive arbeider I gang med å få til en norsktrent språkmodell, men vi ikke helt I mål ennå. Nei, vi ikke det ennå.